politikk handler om poeng, samme som i sport. I sport har man like lag. I politikk derimot handler det om å ha flest på laget sitt. La oss si at det er de unge mot de gamle da. Vel, det er allerede feige lag. Derfor får de alle poengene, og så rundspiller de oss. Skattelette for de eldre. Det blir mindre fokus på klimapolitikk. Regler som gjør det vanskelig for unge å kjøpe leilighet. Gunstige regler for formuesskatt. Men greia er, dersom de her engasjerer seg, er det mye større sjanse for at vi får gjennom våre poeng. Lettere å få praksisplass. Bedre skoler. Støtteordninger på boligmarkedet. Ved forrige valg var det 100 000 unge som stemte. Hvis alle unge engasjerer seg, så kan vi doble det tallet. Tenk hvor mange poeng vi kan få gjennom da. 11. september er det valg. Vi stoler på at verdens beste ungdom bruker stemmeretten sin.